Tidligere så anbefalte vi det at fisken burde bløgges i løpet av 30 minutter for å unngå alvorlig blodfeil. Dette viser litt annerledes med de resultatene som vi har oppnådd nå. Så ser vi det at fisken han bør bløgges umiddelbart. For jo lenger han blir liggende i båten før han blir bløgget, jo mer blod kjører han ut i muskelen. Når han ligger i båten, så skjer det samme som i redskapen. Han pumper blodet ut i muskelen, og det blodet er vanskelig å få bort. Så har vi sett noen interessante resultater på det med bedøving og avliving. Hvor vi ser det at hvis vi avliver fisken med en gang han kommer ombord, så får han ikke anledning til å kjøre blod ut i muskelen. Maskinen er utviklet for å måle på filetprodukter, for å måle kveis, for å finne blod. Ja, rett og slett bestemme kvaliteten på det fileten du sender gjennom. De to bildene er to torskefileter som er målt for å analysere restblod i muskelen. Det er en fisk som blir tatt veldig ustresset ut av havet, utbrød veldig bra, og ble sendt gjennom og var veldig fin og hvit, og det hadde også veldig lite blod som ble påvist. Den andre fisken var stresset for å simulere en fangstoperasjon, og han ble også liggende i container for å simulere hva som kan skje ombord i båten når fisken ikke blir avlivet og bløgget direkte. Og der igjen så vi at veldig mye blod kom opp i analysen på den fileten, sammenlignet med den andre. Tidligere så gjorde vi en del undersøkelser på utblødning av torsk, og da kjørte vi forsøk med utkvilt torsk. Da, for å si det sånn. Og det er ikke så relevant egentlig, i forhold til det som skjer i fiskeriene i dag, hvor fisken blir utsatt for stress, aktivitet på redskapen og så videre. Så vi begynte da å tenke på at dette kan jo påvirke fisken, da, det han gjør og det som skjer i redskapen. Så vi undersøkte da, om stress vil føre til mer blod i muskelen. Og det viste seg at jo mer fisken jobber i redskapen, altså han blir utsatt for stress på lina, eller på garnet eller snurrvann, så får han mer blod i muskelen. Og også det som skjer nå, fisken kommer ombord i båten påvirket. Hvis han blir liggende lenge i konteinerer før han blir bløgget, som er en ganske normal måte, så visste målingen vår det at fisken fikk mer restblod. Så tida for bløgging er utrolig viktig. Så har vi gjort en del forskning som viser at hvis du lagrer fisken levende, så klarer han rett og slett å fjerne det blodet. Han restituerer, han fjerner de her slagstoffene, som vi kaller det, som er dannet ved aktivitet. Så han skjøller muskelen sin og fjerner blodet. Og det vi ser det er at torsken i hvert fall trenger en sånn 5-6 timer for at han får bort det her blodet. Og da kan du si, da har du en helt hvit, fin muskel igjen. Det utstyret sånn som det står bak oss her nå er jo egnet for å kjøre inne i vernet lokaler, for å si det pent. Det kan oppskaleres til en industriell versjon, og den første industrielle versjonen skal være klar til sommeren. Og da kan den stå ute i industrien og testes i stor skala. Vi har jo hatt veldig mye fokus på filet så langt, men målet vårt er å få det her også over på helfisk. På kaja så har du en rund fisk, du har en diskusjon om pris, om kvalitet på det som leveres, og ikke minst også en, et avgjørelsespunkt for hva skal du bruke den fisken til. Vet du at du har en fisk som har veldig mye blod eller kraftige blodflekker, så er kanskje ikke filetproduksjonen den riktige anvendelsen av den fisken. Vi har kjørt igjennom noen forsøk der vi ser at det er mulig å se blod igjennom skinnet. Men vi er ikke kommet like langt på rundfisk som på filet. Men vi håper at vi skal ha en industriell versjon etter hvert som også kan kjøre på rundfisk. Hey.